Hallois, så er jeg der. I dag så har jeg fått min første pakke fra Vinegar Syndrome. Og tenkte jeg skulle pakke opp den sammen med dere. Utrolig kul site. Mye kule filmer. Og da er det bare å få for å åpne. Da ligger det i litt sånn fin plastikk her. Ups. Skal vi se. Først og fremst følger det med en sticker. En kul sånn 3D selvlysende, ikke selvlysende, men som reflekterer windsyn. Første film ut. All American Murder, Christopher Walken. I en kul slipcover der. Sorry for glaren. Skal vi se, prøve å se hva jeg holder på med. Digger artworken. Vet ikke om det er noe additional artwork på innsiden, men jeg gidder ikke å sprette plasten på den nå. Men med en fin liten slip. All American Murder. Og så er det Alien from LA. Ser helt awesome ut. Det er vel også samme der. Åttitallet mener jeg husker fra Canon. Skal vi se. Så er det en jeg virkelig er super happy med å ha finnet. Tiger Claws. Det er alle tre filmene, 1-3, med Cindy Rothrock. Og skal vi se, den slippes ut i underkant der. Samme coveret der. Tiger Claws, Tiger Claws 2 og Tiger Claws 3. Med masse ekstra materiale. Der. Og så sist, men ikke minst, New York Ninja. Dette er vel en film fra 84, og så ble den spilt inn og ble lagt i skuffen. Uten lyd, uten masse greier. Nå er den pusset opp og kommet ut på nytt. Lagt til nye stemmer med, jeg mener det er Don the Dragon Wilson, Cynthia Rothrock med flere. Har en sånn her er det mye god saker. A Tale of Two Ninjas. Er det en bok eller er det en ekstra disk? Det er en bok. Veldig kult inni der da. I Heart New York Ninja. utrolig kult. Og en bok med masse bilder og tekst. Den er på noen sider denne her også. Vi ser litt på diskene. Også i en slipcover med en ninja der. For å sitere gode ninja-uttrykk. Only a ninja can kill a ninja. Her var det et annet coverart på filmen. Det ser jo fantastisk herlig cheesy ut. Dette er cheese.
Det er mye cheese. En god del ekstra materiale her også, ser det ut til. Så det var en kjapp liten 5 minutter med min første pakke fra Vinegar Syndrome. Blir ikke min siste. Kjapt levert. Utrolig god kvalitet på de slipcoverne. Kjenner at det litt tykk papp. Artworken ser helt fantastisk ut. Og filmene. Det bare glede seg. Hej då!